Du vet jeg skal høste høy og løv, høy og løv. Har alltid trodd at fitte var det jeg ville ha. Nå vet jeg at barnerumpe fungerer like bra. For jeg husker ikke lenger hvordan en fitte ser ut. De siste 24 timer har jeg voldtatt lille Knut. And this is okay, and this is okay. Is this okay, Andy? Andy, is this okay? Andy, is this okay? Is this okay, Andy? You've been fucked by smooth criminal. Når skipperen skal kjøre bil, så setter han i første gir og trykker inn gassen og fyker rundt dassen når skipperen skal kjøre bil. Når skipperen skal lage mat, så tar han opp en boks spinat, så går han bort til kjøkkenet og sparker han i kukken når skipperen skal lage mat.